Kvært brei Guds? Brei Guds ein halka vafla som en prestor tekur og geva der I munnen så när knäle her gaue ska geva der evet liv. Det her. Det her. Tu plus barnadoktor, tu plus konfirmera av vår. Prestor lei tunna hånd at ut høtt til blå giftur ditten datten. Kom nu gå knäle her. Du er frelstur, du kjenner ikke Jesus. Du kan ikke säga, hvis jeg kan spørre deg, du frelstur? Du kan ikke säga ja. Du kan ikke säga at hvis jeg døy I natt, så fører til himmels. Men knäle her, det her, det likam Jesu Krist og blå Jesu Krist. Lyset her, fær I frie og sinta vojar som en aufrest røtninger. Hatt støvan. Hatta støvan og I folkekirkene. Kvært nu brei Guds? Jeg skal vise der. Kvært at eta brei Guds, at knela vi et altar og eta en vafle og drekka en kjatta 12,5% Matteus frelser ikke en kleiv av gjørende, heldig som menneska. Det frelser onkan. Det som frelser, til å mottaka Jesus Krist sjálvan, at eta han. Johannes 6, han kjente kapitlen, han kjente, ikke kjente kapitlen, her som Jesus tåsar breie fra himne, og at vi må drekka hans her blau, og så var det vurs til hikk, hette alt vurs, ja blau, eller voine Jesu blau, sier det, så hikk, ja breie Jesu likam, nei, til Jesu likam som breie, til Jesu blau som voine, til at du måst eta han, du måst eta Jesus, eta han atlan, høylan, atlan som han andalia. Du måst øye han personliga. Så hef du drutja hans blau og eti hans kjøtt. Men jeg det så veldig at det Johannes 6, 32-33. Ta sier Jesus vid deg, sannelig sier tikkun, Moses gav tikkun ikkje ta breie fra himne, men fægir mun gjevet tikkun hitt sanna breie fra himne. Hitt sanna. Hvor det så? Tui at brei Guds han som kjemur nye fra himne og gjever heimen og liv. Brei Guds han. Hvor han? Han som kjemur nye fra himne. Hvor kom nye fra himne? Jesus Kristus. Kom han ved under breie? Nei, han breie. Hever du eti han, og du Jesus Krist personliga, så hever du eti breie. Så kan presteren gjøre hva han vil, hokus pokus. Han kan skruppa av. Han kan leta seg gjøre sånn her svarta frakkan og krean og fra til kipset lokkurst. Det er ikke bruk for noen prester. Vi har bruk for at eta Jesus Krist personliga. Og til han som vi leser i okra føreske King James Bibel. Jeg takker mot honom personliga. Færa nir og knæ, litt okkara høyla av hånden, be at lansara, be honom velkommen at taka bostad, at sitta og ha sett hjärsta vårs. Sitta og ha sett hjärsta vårs, ikke bare sånn det, etla mykje kvalt, men vi lett okkur noe pudra okkur, hver sindra aftershave på okkur, for av mikvalsmøte sett okkur her smøylast. Nå alt tøy, hver jeg løt i løvnån, skal han være herre hjärsta vårs. Vi skulle være gerarar årsins, som Jakob talar gerarar årsins, halleluja. Og hver breie? Jo, det han breie. Han kommer ikke via nu breie, det her, det ikke leiser i vi av hånden. Og at breie ikke han, nå at breie han breie. Breie ikke Jesus, Jesus breie. Forstatt det så, skal jeg lese dagen for 34 der. Tøya brei Guds han. Brei Guds han. Han breie. Breie ikke han.
Ta du etter brei, ta etter du ikke han. Tu minnest han. Tu minnest han. Han gjever okkur brei som symbol på at han vil give seg sjálvan. Men så det han sjálvan vi skulle etta. Altså sjálvan han. Jesus. Det han vi skulle etta. Andalega, takk imot det. Det det som takk imot det. Ja. Ta vi så færa fram til kapitlen 4 Korint 11, som de årene som lisen i samband med Herrens bor. Så sier Jesus hetta i vers 24, og ta han vårt tøtt, vi leser fra vers 23. Det jeg finner fra Herren og til som øysen i handa i tikkun, som øysen i handa i tikkun, som øysen i handa i tikkun, at Herren Jesus til som nått, og i kvarje han var svidgen, tåg brei. Han tåg brei. Tåg han seg sjálvan. Han brei. Hva det så hetta brei? Det han? Nei, til symbolet på han. Det suttjar vi til nå i neste verset. Og ta han vårt tøtjer, breit han til å si, tætje, ete, hette lika mot. Men det lika mot, sier det? Bøyde av en finger og et øyre, og en ta. La meg lukka bøyde lære til deg, Jesus. La meg ete til kjøtt. Nei, hva det her? Hva det? Ja, det suttjar vi. Han sier, breit til å si, tætje, ete, hette lika mot, som bråte for tikkun. Hetta gjerre og i endurminning meg. Så tar vi gjerre hetta ta minnast vid han og i endurminning til minnes og i endurminning meg. Etter den samme hotalei og østen tåg han bygare, ikke kærleken, bygare. Bygare. Det det som jeg sitter i etter musli og måten her. Og lite bygare. Tåg han bygare, tar han etter nattveran, sier han det. Hetta byggar et nudja testament i blaumunum. Men til symbolet på det, ta omboar det, ta vi brauda brei og drekka rebenasaftna, så det til å minnast det som Jesus gjørte, og båda fyrir okkun, tann sannløykan hva han gjørte. Men til bæra vi at takk imot tog sannløykan, og ikke bare tog sannløykan. Så du, hverskje brei, etla vojni, etla sannløyganer hva han gjør det, leisrivi av Jesus. Ver det leisrivi av Jesus, personlig av Jesus, personen av Jesus, ver det leisrivi av honom. Og bare, lukka som du skal bare gjøre til, inntekka til, så har du finnet nekka, men du er ikke tidlig med honom, så det avgoda derskan, skralltøm avgoda derskan, til Babylonist, til Kavhøye, til forbannande. Tog ta frelser ongan, men ta tidsigst gjerra. Folk, du sier vi folk at nu har det finnet det, det har vi ikke finnet nekka som helst, utan det har Jesus sjálvan. Så kunne det ete, det kunne fra til altars hver sånne det i løyven, og stadig fra i kålan til høyde helvete, og i øynelåa. Utan det er personliga frelst, og øya Jesus. Det måste forstanda. Hetta byggar et nudja testament i blaumunum. Hetta gjerre tid, så ofta som tid að drekka, og i endurminning meg, at du tar samme her, vi minnast han er blau, han er lika. Tog jeg så ofta som tid eta hetta brei og drekka hetta byggar, søyna til å vysa, til å kunngjera, til å boa. Søyna til deia herrans, til han komme. At det er kommet til å komme. King James mal, først King James mal. Gammalt uslengst, han kom i. King James mal, until he come, ikke comes, eller cometh, men come. Ja. Så vi vi minnast det som et øye, men så må vi øye det. Tog det Guds år sier til at det er ikke hver som helst som er slippet til herrens spår. Ikke hver som helst. Så at om du kommer her og ikke gjørst opp ut din hjärsta og rønsa ting ut, men lever vi hverandre i synd og atla der til, og er du en avvendig synd der, så etter du og drekker
heldøming til du kjals, du savner det bare mer vrøye, og ikke annet. Du gjør det oppe måfå, du gjør det oppe spott. Hvis du ikke atler det at vende om verilige og sånn. Du Herrens bor bare for frelst omvendt folk. Det ikke for kvann hårebukk og vunslursk, der de vrøver ikke. Det stender i neste verset. Kvørsvegna, kvør som helst, du skal ete hetta brei, og drekka hetta byggar Herrans auverdulia. Skal vera sekur og i lika mye blå i Herrans, men let en mann rannsaka seg sjálvan, kan altså degna hjärsta rannsaka seg, og sujan let han ete av til breien, og drekka av til byggarn. Hevde nekka av oppgjørst vi god, eller nekka her som du er feila, og du er av oppgjørst vi mennesker, og du ikke vil fyrirgjeva til dømes. Sars du til ikke til at du fyrirgjever en menneske som hever feilat her, men som ikke vil by om skilta. Men du skal ikke bare aggemøte, du tar ikke heta det. Men hvert det å fyrirgjeva en menneske? Ja, til å være viljer til det. Kjem det av en sak hvert du gjørst, og byr om skilta, og byr du fyrirgjeva seg, så fyrirgjever du. Men kjem det ikke, så det ikke sånn at du er skildur til å fyrirgjeva tog. Men du skal ikke heta det til å bare akt til det. Men feileren allur tess, altså. Det er menneska feiler, det er så feileren ikke til menneskene. Men du i hjertet skal lette det færre. Gløyma det, lette det færre. Ja. Vers 22. Ty at han som eter og drekker auverdigane, eter og drekker heldøming til sin kjåls, og gjerande mon av lika med Herrans. Vi skulle gjøre mon av lika med Herrans. Det vil si, man kan omgående gjøre mon av øynene, og bare imon til seg kjåls. Til imon til et annet. Hva hitt? Ja, til lika med blåe. Så vi gjør mon av lika med noen og blåe. Blå okken til frelso. Jesu blå okken til frelso. Jesu likam okken til halsubautar. Så tar vi dette breie, så det halsubaut, grøying og luiv, som vi løser her til Johannes 6. Han gjør sitt likam heimen til luivs. Men blå betalningen for okkara sal. Til det som vaskar okkara synderborstur. Halleluja. Så vi skiljer til ett. Vi gjør ikke likam til frelso og blå til frelso. Så får vi bare frelso. Nei, vi får så sannlig frelso, vi så blåe. Men vi får så sannlig grøying. Og Jesus svarer. Jesus sikten til. Amen. Lukka tror vi at du er her som sier at det her at om å fyrirgjeva. At hvis det en person som irast og bidde om fyrirgjeving. Det som sier til Lukas 16 fra troi. Djeve gæter etter til kun sjálvun, brauer tøyn misbraute og i møte til her, harsta han. Og han irist, fyrirgjev honom. Han irast, han engrar, så skal du fyrirgjev honom. Ja, hvis han engrar, det innebär at han kommer og sier om skilta, så skal du fyrirgeva, ja, jeg fyrirgjev. Og han misbrauti i møtet her, skjeiferer i øynene degi, og skjeiferer i øynene degi vendi attur til tøyn siande irist, du skal fyrirgjev honom. Vi skulle alltid være til røyar fyrirgjeva. Og jeg kom også til tankar om det som Jesus sier i krossen, han sier feir, fyrirgjev tøymon, du tar vidt ikke hva det gjerra. Vi skulle ha et hjärsta som til røyar av fyrirgjeva, ötlun. Og øysne åren det koma, til det så gjør det er Jesus. Det vidt ikke hva det gjerra. Ja, så vi skulle ikke genge bare agg, vi skulle omgang heta, vi skulle omgang innskja illt,
Men vi skulle tala sannløykan. Om braver tog misbrød i møtet her, harste han. Og det er ikke så vi skulle finne oss i ødlund og bare lette alt genge og ikke tale etten. Jo, vi skulle tale ett. Vi skulle avtale euratvis og hykl, så da fløyter etter hver som helst. Bei og i samkommo. Og i samkommo oppe, så sannelig. Hykl skal slett ikke finne sted i samkommo oppe, i vrøvrig ikke. Og også i landet noen, og i kommunestøyre, og i landstøyre, og i løgtinge, og danatinge, og hver en øren fanatinge. Alvarat oss. Tog det ble mer korrupt ut det. Jeg snakket med en mann og jar nere i gøtten her i Ronavik. Og en som har vært bøyraslimer, ikke i Ronavik, men en ærestand. Altså, han kort lastbil, vi kjennast, han stegger og prater med meg. Han sier, korrupsjonen det er rævlig. Han sitter og en bygdarai, det varst. Og jeg vil oppstilt av til valg og sånn ekka. Han sier til at korrupsjonen er rævlig. Disse menneskene har djevelen i hjertan og det. De arbeider for ønskapen, de vil ha ønskapen inn alle stedene. Innan kvann badnagar, innan kvann skola, alle stedene. De vil ha lovdjeva for ønskapet. Det er hva de vilja. Det er til å fæna ting. Her sitter djevelen ræver. Og som jeg sier, her som djevelen sitter ræver, her som mennesker arbeider for de ønta, her skulle det hersta det, avtale det, ikke finne noe ut. Og som evren som snakker vi, han ber om skilta for at han virker så forsint av inna. Om skilta, det var det. Jeg sier, dette skal du ikke be om skilta for det. Det eneste som er vært gale til hvis du var slukka giltje for det, og leta færa, og ikke vil det avtale det, og bare vente det blinde eia til. Vi dør ikke vente det blinde eia til. Vi dør være ljøs og salt i heimen. Og vi dør så sannlig strøye salt om okkur. Vi dør lette sannløygan høyrast her som liknen atler at sida og råa. Her er vi at tella sannløygan. Så sannelig. La meg lukka finne ut. Så får jeg lese det på igjen. Ja, ta vær bort her. I Salme 94, vers 20. Skal misgjerar ha seg at de hava samfunnet vi til, som myndar skea vi øyne lau. Her har vi skrivet vi så inn av førja løgting. Skal misgjerar ha seg at misgjer røyser seg at ha seg at, og her sitter djevelen rævur. Og alt det lauer som kommer inn, som strøya kontra fullstendig imot i hese bøk, det kommer fra Satan. Det at det er folk i landet og det uveksande tale som vil truste til jøknen at sodomittar skulle kunne vujast borgerliga. Og det gjevast ikke. Hisne medveren sier til han kjenner til kyrkjena, som vi snakker i videoer. Han sier til at han, det som han ser nå henta til at det er godleiso, ateistaner, satanistaner, røyne at trondja seg inn i kyrkjestyrene kring Atlantet, tog at han vilja koppa kyrkjen innanfra, det var ikke vel. Han da folkekyrkjen er en søkrande skuta. Hon er en søkrande skuta. Ja. Og i 2003 tar jeg bæen i kammeren kommer. Med en bæ så kom en angel nyer og stod på en framme for meg. Jeg sa, han deler ned, jeg sa først under skæggvannet eller sandalene til honom, og så kom han nyer og kvøyden klæven. Og det var en angel til herren, jeg vet ikke, men jeg sa det bare og en sjøen med en bæ. Av knæene i kammeren. Så var det til at det sutt en sjøen, jeg sutt Falkakyrkjena i Førjun, som jeg alltid har vært gavur i, og det er jeg enn, altså, det er ikke sintudommen her, og det er ikke mer sintudommen. Jo, det er også en gavur der. Men jeg sutt en gamla førska kyrkjo, og hon er loika vi at skrampla saman. Det var 2003. Tætjon er flætæk, det var bøye nyer,
och det var allt stod till att alltså här du var alltså hon kunde detta när som helst. Hon kunde skramla samman när som helst. Och så talar en rödd till mig om att ta ett mannakod. Och jag tog ett mannakod och det får jag läsa nu. Det mannakoden som vi fick det var det här som jag ösnar för att fortälja en annan part näka som en angelen visste mig ösnar till förna. Det var Amos 9:11. Nej, jag må först fortälja det som jag sa. Så först angelen, ja. Men jag hukte inte på han, jag var boy i nyer, men han visste mig näka. Ja, det var först, ja, jag har nog fortalt det. Kyrkjerna som var lykka vi att smaka samman. Jag hukte hatt huset är i ringkonstante. Men så blev det här veck, och så såg jag stande bort vid ett kvitthus, kvittar fjällar, og jeg hittar opp etter, og til et kvitt spilt og nytt hus som byggt som en kyrkja. Kvitt mala, ikke svart, kvitt, fruskur vier, og så en røysing her, ganger opp i et torn. Og jeg stande bort vitt at det bort her, altså. Og det enda I sjøvner vi, og ta sier angelen eller herren ved meg, det var mannakoden, og ta fikk jeg til Amos 9:11. At tog det jeg ville røyse opp Davids tabernakel som fattelig, og låke opp rivur tess, og jeg vil røyse opp tofter tess, det som fattelig. En toft til noe som øylagt, en ruin, og jeg vil bytja det som I døven og I forhånd. Boja mer. Det nødje huset som God bygger til reformationsbibelen. For det første skulle det være rett av Bibelen. Og der som det her var, der ikke kletter, der egyptiske santer, der halte ikke. Og til lære falskt. Mer enn annen hver prester en devel, en avfrelste mever, som boer sakramentalisme og transubstantiation. Det en satanisk, katolsk falslære at du eter til frelsan, ungen eter til frelsan. Det er året her som skal boast og tryggvast. Og nå får det sånn og bøyplene. Og hun kvitt. Hun åtte jeg være svørst, men hun krita kvitt. Hette det noe huset som God bygger. Stålet på Falkakirkene, det så fært til helvete, så gjerne. Hun heldur ikke en lort. Høtte I Falkakirkene. Høtte som at Falkakirkene stolar og stender sammen han en helvete svikaprofeter. Da vet du vel. Og så baktala du med, og bakbøyta med, og kallar meg svekan, paven dansmissvekur. Hette det noe hus som God bygger til kvitt. Du tar som God bygger, det bygger han vid åresunnen og andasunnen. Hette Guds år. Det var slett kjafta. Nu det finnes det. Og så bare spotta dit. Det kan vende om til kavauten klotte. Vi var ikke andes her av fyrirgjeva. Nu kom jeg inn til det. Så er det brauer tog en misbryter med det her. Og han kommer atter og sier I Iris, du skal fyrirgjeva. Hvordan hvis han vel vet hva han gjør? Hvordan hvis han en godløysinger som sitter og tenker, som arbeider for du ytla av ødlun hjärsta og heter og spottar tar en kristen for opp og sier sannløykan som sitter der I flenna. Etla godløysinger sitter I møgnjøtene og spenna for arbeider for satan I møgnjøtene. Vil jeg hava flaskorna av båret, vil jeg hava dans og svans, og vil jeg hava sodomi at signast. Og jeg vet at fyrirgjeva slukon, iver, høver og all døyles ikkje, god fyrirgjeva ikkje slukon. Vi det helsa fyrir, vi det harsta deg, og heva kvastlige etter, og standa dem I møte. Så er du fyrirgjeva, ta meg bare,
det gjør okkur til kokkbåt i høtten hon. Men engra deg av hans kvært det var gjørst, og innsutja sannløkan, jeg har ikke feil, fyrirgjøv meg, så fyrirgjøv vi 100% til slattbår. Men så langt som de vil standa, la sita og misgjerar hasete og mynda en lov til skeia, så fyrirgjøv vi dømmes, loika løyte som vi tar fyrirgjøv Satan, det Satans bøtt, det kunne fra til helvedes, det kunne vende eller det kunne fra til helvedes, i øyne loa, kjørs vel. Som kan man si Herre fyrirgjøv dem til det vet ikke hva det gjør. Men hvordan tar det videre vel hva det gjør? Trøllvaksen folk i 40 år, som har sett halvfjersene og forsene, Djengo sundagsskola tar det var lytel, og har hørt Guds års pratik, og vita vel hva Guds år sier, og at disse tingene sin som til arbeid for, og arbeid for dem likevel, vitande. Vel vitande. Skulle vi fyrirgjøv av tøymen? Nei, fyrirgjøv dem slett ikke. God fyrirgjøv dem slett ikke. De da, det Esau. Det avkom Esaus. Og her at rett det også avkom Kains. Belials bøtten, Satans pakk. Men skil meg rett, God fyrirgjøver tøymen om det vender om det vender om. Innsutja sannløkan, og kommer vi sånn og brottene hjärsta. Ja. Fyrirgjøv dem til det vet ikke hva det gjør, men hva hvis det vet hva det gjør? Så kan du ikke si at det vet vel hva det gjør. Og Stefan sier, Herre, legg ikke hessa synd at trettare rokning. Men frelste det der. Det fyrirgjøv dem til som det gjør på nå, men det frelste det ikke. Og det kunne ikke fyrirgjøv alle der synd. Det som fyrirgjøver alle tunna synd, til at du etter breie, at du etter Jesus. At du øyer han, så hever du lov. Den som hever sonen hever lov, den som ikke hever Guds son hever ikke lov. Så kan han knela og eta så gærlig han vil. Det utrolig, det ser man kvart, om man tendrar så et eller annet fra ur den her kyrkjo. Og så det gudstjeneste ur omkring kyrkjo i havn, så ser man så godleis og løktingsmennene sitter her og krosser med bøynen. Spela fitter, man vet vel hva det arbeider for det. Sikken og sirkus, gjør meg kraft. Så at, for å forklare dette verset, røys opp Davids fallna tabernakel. Det fallna, ja, det gamla. Det det som røst seg i 1516, men som i 2016 lykka til at pakka saman, altså. 1516 tar vi reformasjonen vi Martin Luther. 2016 at det var reiv. Og spennende, og tåle det. Vil ikke stande med det. Høtt jo folk ikke tåle det. Ja, på Mafa så han bare mena, men det sirkus. Det har ikke et klart, rungande, dundrande, klart standpunkt. Det var det ikke. Og da det var første sodomitt, så kunne de pakka det lort sammen. Da kan folk ikke snakke til helvetes. Du kan araberne bomba hver folk ikke i fargen. Ikke skite mer av det. Hun ikke huseverd. Øyne hver folkekirkeprester som tåler det her, og som sier, jeg anker vi mersing, han saltleiser, han ikke prestakrean verdur. Han ikke verdur å kallast en hyre. Han satans hyre. En løyesvøyner. Men det som til det at kyrkjan øyn. Det øyt Kristi likan. Og det kvite huset som så røst her, det ikke en nødt kyrkja, en New Age kyrkja, eller ender oppfunnet på totalt øvelse. Nei, det Guds års sannløkar som røst av nødtjon. Og Guds års sannløkar ikke bygd av det som Martin Luther skriver i alle bindene som Martin Luther. Jeg lyser alt det her. Luther sier her og her.
Til flygvann kan ikke lutter eller med langton eller nekkar seg. Legger han ikke kvettar ut da. Eller kalven for tannskuld. Du skal ta til røyn og rødt og reformasjonsbibelen, at jeg får det nå. Og her vi vil sannløgjen endrøster. Sannløgjen støv, Aron Victor og Dahl gaudekon Alexandrist gass og svass og reivagas. Satanist reivagas. At alexandriskar, gnostiskar reivagas-bibler som Victor og Dahl har givet dekon. Nå får jeg dette sånne biblene. Her vi vil sannløgjen røster, satanist reivagas, det var det som sier, og det er det som er møyne. Jeg røyner å ta seg så kjøtt, jeg klarer ikke å ta seg så kjøtt, så kloter jeg alt. Men at det her vi vil Davids fallna småtta røst, den sjunkaja, smokkaja, småttan, folkekirkjan, som var det som jeg sa, god visst meg det, men så ble det en nytt røst, og så gav jeg meg et år her, og nå Bøtjen kommet, 14 år 17. Hun kvitt, krita kvitt, hun ikke svørst, men øyne for verden svørst. Øyne for kjemer føreska King James at man sier at han skulle erstatta, teka plass i tja, Bæge Victor og Dahl alt land. Fyrir til 17 hendet det. Hendet ikke Arne Jesus kjemur, hendet ikke Arne tusenarrujje, så hendet det oi tusenarrujje. Du Jesus kjemur komme her og sier at handan bøgjen han ratta, hva er hæsar skrell? Jeg langt gjørsta. Nei, jeg vet ikke hva det skrell. Jeg bruker der til referanso. Jeg bruker der til skrekk og advarsel. Det det øyneste jeg bruker der til. Men det som jeg leser som Guds ord, ja, det King James, ensko, førsko, gjør så vel. Bubble up.